oss, gi dere selv en stor applaus. Og så skal vi ta opp, vi så hva de har her i stad, jeg vet hva, jeg blir så giret på å få dem opp igjen. Før vi tar test 2, er det mye folk her i dag? Ja. Ja, fy faen. Det er visst det. Ja. Er det så mye folk? USB. Filmen nå, ja. Da har vi begynt på med biltreffvideoer. Ja. Og så kommer det kommer mer og mer og mer biler der. Å, fy faen. Der, ja, fy faen. Se hva jævlig, hvor mange bobler der. Å, nå kommer hele bobletreffet. Nå kommer jo hele. Nå skal det. Ja, det var fint her. Hør på. Å, se på alt det der. Å, nå kommer en boble på bobler. Faen, hvor mange bobler der. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti, elve, tolv, hvordan er det ikke åpne verden? Når det roer seg litt grann, så skal... Nei, oi! Fy faen. Oi! Ja. Oi, litt veldig rustet bort. Å, fy faen. Her kommer jo hele bøttebelgen nå. Ja. Fy faen. Det blir jo ikke plass bort på her, og... Men det her, vet du. Her blir det kaos. Det er jo rene kaos her, og... Åh! Åh! Fy faen! Ja, det kommer jo 100 biler på en gang, ja. Alle sammen skal jo hit, da. Så det er det skjer, og... Fy faen. Ja, trenger man på det, ikke klager på at det... Det er jo lite som skjer her, nei. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Fy faen, hvor mye er det? Det er jo over 20 bobler her, og kanskje mer. Fy faen. Kanskje mer, det er mer. Ja, det er mer her. Det står noe på venstre. Og så står det noe på andre siden bak her, og oppi her. Så står det matta biler der, og. Dette er bare så vidt at det er mer jeg ikke ser her. Fy faen. Vi følger dette. Det er mye.
Ja. Det går fort, fort, fort. Her begynner det å bli mye folk. Fy faen. Det er jo nesten klin inn med å få parkert her, og snart kommer det bare mer og mer. Og. Fy faen. Hallo! Hei, folkens. Da vil vi bare si takk for at dere så på, og så må dere huske å like og abonnere på slike videoer, så vi vet om det faktisk er populært enda eller ikke. Så må dere like, og så må dere huske å dele YouTube-kanalen, og viktig er at dere deler sånne videoer dere liker, sånn at mest mulig folk kan se det, og sånn at vi kan lage enda mer videoer. Yes. Og så bør dere gå inn og sjekke min kanal. Ja. For der har du kommet en video. Ja. Og så, hvis dere ikke vil, hvis det er noe dere ikke vil at vi skal lage video på, så kan dere kommentere der nede. Litt lenger bak. Hvis det er noe dere ikke vil at vi skal lage video på, så må dere kommentere der nede. Ja. Og så er det viktig, ja. Og så er det også viktig at dere abonnerer. Ja. Hvor får vi? Hvor mange sa vi? 100? Nei, 250 abonnenter, så skal vi på 1000 ridd. Yes. Så da må dere smashe den der abonneringsknappen. Smashe den. Og hjelpe til 250 abonnenter. Og jeg kan hinte til at da skal jeg få med meg hen på noe han egentlig ikke er så veldig mye glad i. Så smash den abonneringsknappen, så skal det bli 1000 ridd. Og så hvis dere ikke gjerne vil støtte YouTube-kanalen vår, så kan dere vipse. Yes. Og det er helt frivillig. Men det hjelper oss veldig til å få laget flere videoer. Ja. Og så smash den der like-knappen. Og få den der like-knappen. Ta og bikke over 10 likes. Så blir vi glad. Så kommer det da en litt spennende video etter det. Ja, det kommer flere spennende videoer etter det. Så takk for at dere så på. Lik, del, og så ses vi i neste video. Ha det! Ha det! Må du så må du.